Takk skal du ha, dirigenter. Landsmøte. Jeg bruker stort sett å snakke om én ting når jeg på sånne her møter. Det skal jeg gjøre, samme ting skal jeg gjøre i dag. Det havbruk. I Nordland så har vi altså 44 kommuner, enn så lenge. 42 av de her kommunene har strandlinje, og langt de fleste av de 42 har også havbruk i sine fjorder. Havbruk er en fantastisk viktig og innovativ og framtidsrettet næring for veldig mange distriktskommuner oppover langs kysten vår. Nå vet vi, det har vi sagt før i dag, regjeringspartiene har i tur og orden sagt nei til en statlig grunnrenteskatt. Veldig bra, veldig bra. Men det de ikke sier, og det vi ikke vet, det hva skal komme i stedet. Det sier de ingenting om. De sier litt sånn, ja, vi skal utvikle havbruksfond. Men det er greit nok. Men dere vet sikkert at det kommer ikke en eneste krone inn i det her havbruksfondet hvis det ikke er vekst i denne næringen. Og om denne store veksten som noen snakker om den i det hele tatt er bærekraftig eller mulig, det kan det rett og slett stilles noen spørsmålstegn ved. Derfor så må Senterpartiet stå hardt på og løfte fram det som står i mandatet til det her havbruksskatteutvalget, hvor det står følgende. Vertskommunene skal sikre stabile og forutsigbare årlige inntekter for bruk av areal og for å tilrettelegge for nytt areal når det ikke er vekst. Og hvis det er så at fremdeles skulle vise at det ikke er mulig å få flertall for disse arealavgiftene som partiet vårt har kjempet for, så må Senterpartiet løfte fram et alternativ. Og det alternativet det kan være en lokal naturressursskatt etter mal for vannkraftindustrien. Denne skatten er nemlig sånn innrettet at den kan trekkes ifra på de øvrige skattene som bedriftene betaler. Og da, på den måten, blir nesten alle fornøyd. Altså, selskapene blir fornøyd fordi de ikke får noe større skattetrykk. Vi, lokalsamfunn, blir fornøyd fordi vi får vår andel. Og dette burde også de regjeringspartiene som sier at de ikke vil øke skattetrykket på næringen, også kunne være med på. Altså, Finansdepartementet blir ikke fornøyd, det vet vi. Men næringen med dagens superprofitt, de tål absolutt en moderat naturressursskatt som ikke, eventuelt ikke trekkes ifra på øvrige skatter. Og så, landsmøte, er det min mening at vi, kanskje sammen med denne næringen, i forbindelse med arbeidet med neste program for neste stortingsvalg, får utredet en ordning med sikte på å innføre en tidsbegrensning av de her oppdrettskonsesjonene. Dette for å sikre at vi beholder de her rettighetene til å produsere i våre fjorder og havbruk, i våre fjorder og havområder, at det forblir på norske hender. Og til slutt, det er utrolig fantastisk å være her. Det er første gang jeg er på det her landsmøtet, jeg skulle gjerne vært før. Og så er det flott at vi sier nei til en statlig grunnrenteskatt på havbruksnæringen, men vi sier ja til lokale naturressursskatter. Dette er både på vannkraft, på vindkraft, på mineralnæring og på havbruk. Takk for meg.